Shut up and sit down. Ja, velkommen til Redaksjon Kaktus. Jeg er NRK. Vi har fått 100 subscribers denne etter forrige episode. Så det vi himmelig glad for. Men et tips, det har vi ikke fått noe av da. Men det kan jo kanskje bedre seg etter hvert. Dagens episode skal handle om vindturbiner og politi. Enjoy! Vindmøller. Er det til gagn eller ubegagn? Hvorfor kan utenlandske selskaper ta seg fram i norsk natur og hogge ned, pløye ned hva de vil? Er det noe som er norsk, så er det å verne om naturen. Og la den være urørt. Jeg leste nettopp at det var kun 12% av all natur i Norge som fortsatt er urørt. Det jagger jo ikke mye. Og det litt vi har igjen, det skal... Ja, de lager veier til å dra opp masse drit. Altså, jeg tror ikke det er selve vindmøllene som ødelegger. Det er måten de får de opp på. De lager svære veier og for å tåle den hele tunge transporten. Men tåler naturen det? Og hvorfor trenger de her svære veiene egentlig? Vindmøller kommer ikke til å bestå lenge. Men veiene, det kommer alltid til å stå. Det er sånn neste istid. Det gjør ikke vindmøllene. NVE driver med misvisende informasjon om oppgradering av vannkraft. Og hadde de oppgradert det, så hadde de jo sluppet masse av de inngreper i naturen. Da veiene og kraften allerede er til stede. Og hvem er det vi produserer strøm for? Utlendinger? Skal vi ødelegge norsk natur for at utlendinger skal få billigere strøm? Ifølge grunnloven vår, så står det i paragraf 112 at naturen skal bevares, og at inngripen av naturen som er skadelig for folk og fe og kommende generasjoner, det er forbudt. Og hvordan skal vi se det utbyggende av vindkraft og vindturbiner? Vel, det ser ut som et voldsomt inngrepen som ikke er vi er tjent med i hele tatt, som nordmenn i hvert fall. De dreper på rødlista dyrearter. De forpester miljøet med mikroplast. Ja, de ødelegger veier og vassdrag. Skal vi finne oss i dette? Folk som gjelder ikke har sett seg inn i det her, vet jo ikke hvor store installasjoner som kommer. Det rager jo, og det synes, og det høres. Det som jeg reagerer mest på, det er jo det store arealbeslaget som vindkraften i Norge utgjør. Vi har vindressurser, ja, men vi har ikke topografi, altså vi har ikke landskap. Sånn bygges det i Norge. I Danmark bygges det sånt, på havet bygges det sånt.
Hvorfor griper ikke politiet inn og arresterer utbyggerne i stedet for de som protesterer mot utbyggingen? Hva er egentlig en fasese? Vel, hvis vi spør Wikipedia, så får vi til svar. Faseser var opprinnelig en bunt med pinner og kjepper som ble båret under opptog og seremonier i det gamle romerriket som et tegn på makt. Så vi må hoppe litt grann, men kjeppene symboliserte retten til å straffe med slag, mens øksen symboliserte halshogging og dødsstraff. Ok, så det betyr altså at lovhåndhevingen i Norge er symbolisert med håndheving av vold. Jeg trodde det var frihetsberøvelse og bøtelegging som var til grunn for norske lover. Fasesene var jo også brukt av Mussolini først og fremst, men Hitler også var veldig glad i disse. Og når Norge da fikk sitt politiskilt, så var jo dette i 1928 eller 1929. Og dette er jo akkurat i den tiden der fascistiske vinder blåste. Og fascister, det tas et navn nettopp fra Fasian. Likt ord. Fra latin. Ligare, å binde, rettstjenester, livvakt til en høy romersk embedsmann. Var medlem i en spesiell klasse av romersk offentlige tjenestemenn, som hadde som oppgave å tjene og beskytte magistrater i det romerske republikk og keiserriket som hadde imperium. Opprinnelsen av liktorene går helt tilbake til Roma. Ok, men liktor, det er altså det som er politifolk i dag, som er beskyttere av magistraterne til imperiet. Skal man oversette det til dagens standard, så blir jo det globalisterne. Så, hva sier står politiet på? Står det på magistraterne eller globalisterne, si sier? Eller står det på folket, si sier? Jeg bare spør. Til politifolk. Hvem er de kriminelle? Er det oss? Stakkarslige sjeler som sliter fra dag til dag for å betale hus og hjem. Altså folket. Eller er det de slikene som prøver å få seg egne posisjoner og jeg vet da fanken hva alt motivet deres er egentlig. Men for å selge ut en hel nasjon, så er det forræderi. Og det er forbudt i Norge. Politiet sier, politifolk sier alltid til meg, du må følge loven. Men hva slags lov? Hva slags lov skal du følge i denne episoden, holdt jeg på å si? At noe må gjøres så at eliten skal liksom ikke ha noe ansvar i denne her voldtekten av norsk natur, for eksempel. Eller det er skandalen med en epidemi som ikke er reell. Der man bruker verst tenkelige scenario, mens i andre saker, sånn som vindmøller, 5G, da bruker man best tenkelige scenario. Ikke det er litt rart? Og skadene er like jævlige som et virus, ser det i hvert fall ut som. NRK, redaksjon Kaktus, ut. Thank you. Next up is John Ziegler, and then Deborah Baber will be in after. After waiting for 2 hours and now getting 2 minutes, I'll get right to the point. This board is pretending that for the last 3 months, your emperor, Dr. Levin, has not been against a mask declaration. Now, all of a sudden, we're pretending that masks are everything, even forcing speakers to use masks. I would like the board to take a position. Was Dr. Levin wrong
for those 3 months? And if he was this wrong, why has he not been removed? Why has he not been fired for being so catastrophically wrong? Or do you not really believe he was wrong? You're just wearing these masks because it is a signal of your great virtue. Damn! Damn. Because for the last 3 months, we have not worn them. And Ventura County has done outstandingly well and continues to do outstandingly well because we are not Los Angeles. We are not New York City. We never were going to be any of those things. Ironically, this is one of the few things Dr. Levin was actually right about. He has been wrong about everything. He is the one who told us we would have 400 to 600 hospitalizations a day. He revised that to 200 to 400 a day. We still haven't reached that in 1 day. We're barely over 200 for the entire ordeal that you guys have put us through. We now are panicked over 51 total hospitalizations in a county with 8 hospitals. Can you people do math? Can you please do basic math and understand where we are on this? This is not a crisis. You, however, have created one. You, in an effort to try to prevent all death, when we've had 43 deaths, have now ended all relevant life. And you should all be ashamed of yourselves. And this will never be forgotten, ever be forgotten. You will all be held accountable eventually, in this life or the next. You all better hope there is no hell, because when you die, that's where you're going. And guess what? You're not going to be dying of COVID either. Thank you. Amazing!